velkommen til Stopprike. Uvant å hilse velkommen til en video fra stua mi i stedet for midt oppe i skogen, som regel alltid pleier å stå. Men i dag så skal vi lage vår første matlagings-slash-preserveringsvideo. Vi har jo ikke noe spesiell oppskrift vi går etter, men vi har sett en del på oppskrifter på nettet, både på norske og utlandske sider, og vi har tatt det beste fra alle oppskriftene, tror vi selv, og satt vi sammen til én. Så heng med, dette kan bli gøy. Da har det gått 5 dager, og nå er det første vi skal gjøre, er jo da å sile dette, de greiene her. Og nå har vi også satt frem alt. Det er jo da rødvin, portvin, nellik, einebær, sukker. Her er gryta det skal kokes i. Og her opp. Vi har jo da soppen ligget og godgjort seg nå i 5 dager. Under trykk, og det lukter ganske kraftig. Så nå skal vi, det første vi skal gjøre nå er å sile av dette her.